Foregående taler, Geir Jørgen Bekkevold og flere medforslagsstillere som i salen i dag, de fortjener ros for dette initiativet til at vi får diskutert dette som et reelt problem, som rammer ikke bare de som rammes umiddelbart, men som rammer hele samfunnet, og hele det samfunnsklimaet vi ønsker å vokse opp i og ønsker å ha mellom oss. Så må jeg også til representanten Bekkevold si at ettersom dette temaer, altså disse sterkt forulempende uttalelsene, som også saksordfører refererte, eller hadde noen referater fra, ettersom dette veldig klare uttalelser som alle anstendige mennesker vil ta avstand fra, så vil jeg kanskje også vært litt tilbakeholdende med å øyeblikkelig tolke dette inn i at regjeringen ikke vil. Jeg tror vi alle her enige om at det et problem, og at vi må være reflekterte i forhold til hvordan vi angriper det. Og så kan vi kanskje diskutere hvilke virkemidler som effektive. Jeg har også lyst til i denne kontekst, å si at Norge ikke et utpreget samfunn som på noen måte kan kalles antisemittisk. Jeg for de knutepunkter, særlig der våre barn i sin oppvekst møter voksenpersoner som setter standard og normerer holdninger. Skolen en meget viktig arena for dette. Og debatter som dette kan være med på å øke bevisstheten rundt det. Og så vil jeg også si at hele samfunnet gjenspeiler jo også hvilken tone vi har i omgangen med hverandre. Til og med de politiske aktører må jo også tenke gjennom hvilke rollemodeller de Og da vil jeg også minne om at det jo enkelte her som av og til i sin ivrighet etter å advare mot innvandring kanskje går litt langt i å kategorisere enkeltmennesker ut fra gruppetilhørighet. Så kanskje også denne debatten kan være med på å stramme opp språkbruken, for det kan være en muslim i dag, det kan være jøde i morgen. Ondskapen, kommer som kjent i veldig mange former og utgaver. Og vi vet også at verbal krenkelse ofte forløper for andre integritetskrenkelser, hvis ytterste konsekvens bruk av vold. Derfor så må vi ta disse informasjonene vi har fått fra Oslo-skolen. Det har vært veldig bra å få dette på bordet, som sammen med annen forskning om mobbing og forulemping gjør oss noe mer kunnskapsbaserte i vår tilnærming. Mobbeforskning har også dvelt ved litt at de som bruker mobbing som en herskerteknikk, de ofte griper fatt i særkjenner ved personer, selv om de ikke egentlig står inne for at det en negativt særkjenne. Altså, det vel kjent fra skolegården at folk med spesielt utseende, hårfarve, hudfarve, vil høre det gjennom oppveksten. Og spørsmålet også om vi til stede og normerer omgangsformene allerede på skolegårdsnivå. Mobbeforskningen sier nettopp at man bruker dette som knagger for å ramme den enkelte person. Og dette resonemanget fører meg over til at det vi må bygge opp, det et forsvar mot forulempning som rammer den enkelte, uansett hvilket grunnlag man påberoper seg å ha. Så det generelle og universelle forsvar for integritetsvern, det det som i disse spørsmål må være det hovedførende. For det nemlig skaden skjer på individnivå, selv om man altså da begrunner sin mobbing eller trakassering med en gruppetilhørighet. Jeg har, for de som har gode klipparkiver, også lyst til å peke på at vi har jo en veldig frilynt offentlighet, hvor man etter hvert har tillatt ganske store svingslag, og hvor det ser ut som man tåler ganske mye urett, bare den ikke rammer en selv. Og da vil jeg til refleksjon og ettertanke vise til Dagbladets opptrykking av Wolf Morgenthaler den 14.5., som har et innhold som ikke lar seg referere
fra denne talerstol, og så kan man tenke på hvor går grensen mellom plump humor, usmakeligheter og det som tenderer til å være rasisme.